Fyll raskt. Hva gjør du? Hva gjør du? Jeg skjønner ikke. Fyll på fader. Fyll. Jeg mangler to blokk. Skal jeg det her? Ja. Velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake med Speedbirds på kanalen. Vi har med oss Kime Place. Hallo, ja, Kimes! Halla! Yo, we're doing it, mate! Halla, la, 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 la. Det morsomme er jo at jeg redde filmer her, og jeg har hatt med en episode. Men før jeg glemte å filme meg, så dritsmart! Det var skikkelig komisk, det var hysterisk, det bare... Det var skikkelig bra. Nå er du klar for å sjekke... Nå er det seriøst, home from school, den føler jeg. Nei, jeg hatter den her. Jeg synes det er så vanskelig, jeg har aldri greit den, selv om jeg har brukt prøvdentaten før. Skal vi se, en og farge på den her, den er ikke sånn. Ok, jeg bare prøver, ja. Skal vi se. Oi, ups, feil blokk å starte med. Skal vi se, jeg bruker jo egentlig å være ganske god her, jeg husker på det her, men... Men hvor skal de der, de skal stå her, helt på utkanten? Skal vi se her nå, de skal stå helt ytterst, ja. Det er to stolper her da, sånn blir det, og så er det på en måte, jeg ser deg, vet du, jeg kan bare kopiere for deg. Nei. No! Men det som jeg tror greia er egentlig, nei, jeg husker det var der. Det er ikke at det er vanskelig, bare at det er for så mye, at du får ikke tid til nok til å gjøre alt. Oi, hva faen, jeg har gjort feil nå. Nei, nå har jeg gjort noe feil igjen. Hva har du gjort nå? Hva var feil nå? Nei, hva skjer? Hvor skal jeg nappe? Hvor skal jeg nappe en? Der. Hva er det jeg gjør nå? Nei, jeg så... Nei. Det er for noe som jeg tok feil. Hva var det? Hva greit? Ja, hvordan... Jeg tok feil. Hæ? Jeg skulle ta vekk knappen. Jeg fikk ikke plass til alle blokkene. 97? Du fikk ikke plass? Du... Nei, altså, jeg hadde ikke nok blokker til å gjøre ferdig bordet. Å nei, sant ja, jeg måtte, nå skjønner jeg, jeg måtte ta en lenger ned, ja. Nei, men jeg døde ikke fra første runde, så det går helt fint. Ok, men lille pad, den er formet som et hjerte, i alle fall. 1, 2, 3, 1, 2, 3, sør nå, ok. Ok, så det er sånn cirka et hjerte, ja. Tror jeg, i alle fall. Ja, nå husker jeg jo ikke det her da. Jeg husker jo ikke det her, Elias. Det går jo ikke å huske det her. Nei, det er vanskelig. Vent da. Nå, altså, jeg er helt blank, jeg tuller ikke. Jeg er seriøst sånn helt blank. Nei, det er ikke... Hvem var det her da? Det var liksom noe inn der. Det var noe sånn, tror jeg i alle fall. En... Det var... Den her tror jeg var en lenger opp. Nei, det er sånn! Nei, det er sånn var den! Nei! Jo, der! Det er sånn her! Fyll! Fyll rask! Hva gjør du? Hva gjør du? Jeg skjønner ikke! Fyll på fader! Fyll! Jeg mangler to blokk, skal jeg? Herre! Ja, jeg greier det! Ja, akkurat! Ja, der også! Herregud, det der var bare sånn akkurat i sekunder. Jeg greier det. Åh! Nei, det var ingen av noen som greier det. Det var noen som tok feil, noen tok det andre veien. Noen tok... Ja, sånn... Nei! Åh, det siste for å snakke her. Snå opp 12%, ja. 12% for at alle blokkene var feil plassert, ikke sant? Åh, så kjip for han. Han gjorde egentlig riktig på en måte. Åh, den her. Hvordan får man de på under der? Eller jo, det er greit. Du tar bare blokket midten, vet du, ikke sant? Og så to. Hæ? Ok, yes. Nei, du tar, ikke sant? Du tar en blokk midt der, og så bare jobber du da utover her, sånn. Sånn? Ja, ja, sant det. Du tar en blokk midten, og så bare tar du og... Nei, jeg har plassert riktig nå. Skal vi se. Sånn her var egentlig ganske bra, da. Den er riktig. Og så er det to der. Bare fyller. Sånn. Og så er det å fylle den her. På toppen. Den, der, vi begge tilbake, der har vi den. Filmen, og bam, det var raskere enn meg. There we go. Ok, nei, jeg hater den her. Perfekt, jeg hater den her. Den her er jeg sitter henne, 1, 2, jeg hater den her. Det er jo bare litt sider, så det er jo bare egentlig å ta gresset sånn her som det her. Nei, jeg hater den her så seriøst fra hjertelota mi. Vent da, hvor skal liksom kaktusen være? Den er ikke lik på andre siden. Er det ikke? Jeg vet ikke, det kan jo ikke være det. Skal vi se sånn, der, der. Nå er det musikker her! Hva gjør jeg nå? Sånn, og sånn, vær snill, Gud. Ja! Yes! Rekt! Nei, Fredrik! Hva gjør jeg feil også? Vet du, er det der du skal være? Det skal være liksom midt av alt sammen. Nei, vet du, jeg liker den her, så nei, jeg klarer den ikke. Sånn da, kom igjen da. Nei! Hva er det feil? Nei! Der da, sånn, og så må det på andre sted sammen. Nei! Hva gjorde du feil? What? Åja, du tok den her to ut liksom, den skal være på samme sted, den skal være helt samme. Åh, jeg ser det. Åh. Jeg fikk 96% da, så det var jo ikke så stort problem faktisk. Nei, fyr, det kom jo nesten... Nei, det kom ikke langt. Nei, det kom ikke langt. Ok. Ok, nå blir det spennende, vet du. Nå blir det bare spennende. Nå er det spennende, ok. Grandma makes the best cookies, ok? Ok, det her er jo lett da. Nå er det lett. Det er først å få perfekt. Hvordan skal jeg huske deg hvor sjokolade skal være da? Jeg vet, det her er ganske...
Jeg husker ikke hvor de sjokoladetingene skal være. Nei, jeg husker, glemte jeg det også. Hva faen er det for? Jeg har ikke nok blokks, Elias. Elias, jeg har ikke nok blokks. Er det mulig? Jeg kom til å falle litt nå. Jeg sverger, Sånn. Nei, jeg kommer til å gjøre det. Jeg kødde ikke. Hvor var assistenten der? Hvor var det? Men han assistenten der har fått det perfekt. Jeg må snukke på han. Hvor er han? Jeg må snukke på han. Der har vi en. Vi har han der. Hvor er han siste? Jeg skjønner ikke hvor den siste er han, heller. Det er den i midten. Sånn, kom igjen da. Gi meg perfekt da. Sånn. Nei. Ja! Yes! Nei, jeg fikk ikke perfekt! Nei, ikke sette godt. Ja, du gjør det. Nei, jo, du gjør det. Nei! Nei! Jeg synes det er lett så kleint. Er det mulig? Nei! Jeg var så nærmere. Gud! Det var skikkelig nærmere på den her, altså. Det var skikkelig nærmere. Hvordan liksom glemte jeg den da? Porky is liksom. In... Ok. Hvordan du greier det her? Ok. Jeg husker ikke. Ok. Ja, jeg husker ikke. Skal vi se nå. Sånn, jeg vet i alle fall at den her skal sånn da. Den skal sånn. Den skal liksom rundt. Og så var øynene sånn, tror jeg. Var ikke den sånn da? Nei, kanskje omvendt. Den var sikkert sånn, var den sikkert. Jeg tror det er det. Der. Det ser riktig ut da. Det ser riktig ut. Jeg tror du vinner. Jeg håper det. Ja, du må ha det rundt også, ja. Ja. Der. Nå tror jeg du funnet. Jeg tror den er riktig. Gender er ikke i nærheten, så du vinner. Det vet du, herlig. Jeg klarte meg, du skal, oi! Det var ganske utrolig, for de var ikke i nærheten. Ja, men det er enig fyr, da. Jeg greide ikke bare så vidt nesa, liksom. Det er litt sjokkerende at jeg klarer å huske på sånn her, altså når jeg har så utrolig dårlig hukommelse. Det er bare mindblowing, egentlig. Ikke sant? Det er liksom, what? Så er det noe man kan skikkelig bra. Nei, det var bare litt sånn mindblowing, ass. Jeg hadde ingen annen som hadde sett. Nei, ikke noe fargeting da, hvorfor gjør han det her? Ja, fargeting, det er så vanskelig. Det er faktisk jævlig vanskelig. Nei. Gul, blå, rød, oransje. Gul, blå, rød, oransje. Ok, si at det greier her. Gul, blå, rød, hva var den her da? Og så blå, gul, blå, grønn, nei, gul, oransje. Hæ, nei! Rød og gul, nei, jeg husker ikke, Elias! Ja, kom igjen! Jeg husker den ikke, så seriøst, jeg husker den ikke. Det går jo ikke, da. Se på den andre, det er grønn, prøv å ta de andre også. Nei! Den er bare det to igjen, dere må bare kjøpe den nå. Jeg vet, jeg skal prøve noe, det går jo ikke, det her er feil. Ja, det er grønn, ta den grønne litt, ok. Nei, det går ikke, nei, det går ikke, ass. Å, det er spennende! Nei, det er han, jeg lover, han ser riktig ut. Nei! Farge er skikkelig vanskelig da. Ja. All well. Ok. Da skal vi forklare det. Så om 3 sekunder, 2, 1, og der. Musisk disk. Den her er grei. Det her er bare å ta utkantene. Men altså, nå er det så mange her, og det er jo ikke, det er just no props. Men jeg er så glad jeg har fallet ut på den der kukken liksom, av alle ting jeg kunne fallet ut på. Det er jo ganske utrolig. Ok, så tar vi den rundt der. Sånn, den går liksom rundt. Ok, den var ikke så veldig ut for den her da. Nei, men det er jo bare sånn det starter, ikke sant? Sånn starter det greier. Der. Nei, du fikk fra meg! Jeg var alt for dumt til å dårlig. Wait, what? Oh, det er dobbelt, ja. På rundt musikdisken, sant det? Jeg skal se, det er faktisk bare oss. Nei, ok, en til er ferdig her, ja. Det er en til som er ferdig, ja. Oi, hør på, hva er det ikke folk driver? Det er bare Mr. Spack i der, altså. Ja, Mr. Spack, ja, men slitt han. Han tar fra utsiden, vet du, det er ikke noe smart å ta fra utsiden. Nei, du må alt starte i midten, vet du. Du må alltid starte i midten, og du bygger ut før. Det er liksom regel, da. Ok, Gwen the Guardian. Skal vi se om han spæser ut som han gjorde siste gang? Da synes han spæser ut som bare det. Men det er gående å gå rundt og gå rundt. Aviator. Monster is a bit smaller. Åh, det her er... 1, 2... Det var så bit smaller, faktisk. Ok. Bam, bam. Åh, smykker du om her? Bam, bam. Nei, shit, det skal jo være... Og så er det bare å spamme det rundt, egentlig. Sånn, og så er det bare å ta alt den her. Jeg er jo pianist selv, liksom. Så da husker du det her, da? Da må jeg huske det her, liksom. Jeg vet ikke om det piano fungerer, så det var liksom litt ektere og... Eller vent, er det noe bak her også? Åh, hva fader? Hæ? Hvor langt bak er det? Er det liksom alle de blokkene under her? Vent da, er det sånn? Det vet du, herlig. Nei, hva? Du er pianist, kom igjen da! Kom igjen da, du er pianisten, kom igjen da! Der da, kom igjen, skitt deg, 3, 2, 1, kom igjen!
Ja! Nei! What? Du klarte akkurat det, du klarte akkurat det. Men jeg fikk ikke perfect match. Nei, det var en blokk som manglet. Er det mulig? 98% så sverger. Hæ? Åh, fy fader, altså. Jeg trodde det var, ja, det var han som gjorde det der, da. Hei, ja, pianisten fell litt. Det ble 2% da. Kan pian... Altså, det her tok du allerede, det her er jo det du tok. Ja, det her tror jeg du husker å treffe disk. Den her må jeg huske. Ok, den er igjen, den er bare sånn spondare. Ok, greit. Og så er det de to snytene der, og så er det sånn, og så går den dit, og... Sånn, hvis du klarer å lage det her, så husker du hele liksom, så klarer du å lage det her. Så er bare, og så kan ja, du huske sant, det var den her, men det, ja, det var den, ja, sant, det er sånn der, ja. Mm. Nei, den er rundt sånn, og så er det det rundt, liksom. Hvis du klarer å bare lage det som liksom, det som er min parte, så liksom... Ja, det er der, liksom. Da har du det. Ok, men jeg tror jeg kommer til den tiden her. Det blir feil, det blir feil. Du må ta vekk dem med rød... Ah, ok, det blir helt feil her. Hva er det her? Det blir helt feil. Nei, det er feil. Nei, jeg tror jeg fikk... Jeg tror faktisk han er fin av det mindre riktig når jeg hadde. Ja, han er borte her. 64%, kom igjen, please! Ja, herregud. Ja. Men, så ikke som en gris, men det var 64%. Å, oh, nei, jeg er ikke glad i. Ok, okay, vi kjører på, ok. Vi kjører på. Nei, bare ta den firkanten rundt, egentlig. Så er det grønn, jeg vil... der da. Så. Jeg liker ikke farger, i hvert fall i Speed Bruce. Nei, farger er ikke alltid greit. Farger, altså. Det er de som jeg synes er vanskelig å huske, liksom. Det er å huske liksom hele posturen pluss fargene. Mm-hmm. Se om jeg får nok tid, da. Jeg tror jeg vet hva man gjør den her, jeg bare liksom får nok tid til å gjøre hele greia. Nå ser jeg. Der, sånn, okay, der, da, herlig. Bam, bam, og bam! Ah, damn! Damn, damn ja, no, YouTuberne! Du, Elias, det er spennende. Vi kommer i finalen her. Å, vi kommer snart i finalen, ja. Jeg har en følelse på at vi to kommer i finalen her. Har en følelse på det. Det er, ja, ok, han er kommet opp til ryken nå. Ja, han er så på ryk. Og stemmer han der. Han er unwanting shark. Han ser ut som å være en ordentlig kløpp. Ja, han brukte veldig lang tid. Han brukte veldig lang tid på det. Han gjorde det? Okay. Ja, han gjorde det. Han var sånn akkurat ferdig, liksom. Åh, spennende! Det er hvem som vinner samtidig her, altså. Det blir spennende å se. Men nå blir det veldig spennende, altså. Nå er oss tre i finalen, åh! Oh. Det kan være, ja. Age of Sauron. Ok, Age of Sauron. Sauron? Jeg må se på hvordan det er. Ok, oransje på siden. Oransje på siden, ok, greit. Ok. Så gjør vi sånn, og så tar vi den der. Ok, og så der, og så er det alt det der her, er i midten. Og så hvilken vei oi, var det da? Oi, shit, hvordan var det her da? Vent da, jeg tror det var en ut, skjønner du? Men jeg er litt husker på om man går ut riktig vei, om det må gjøre litt senere. Jeg tror det er sånn. Nei, den ikke. Hvordan var den her da? Nei, vent, er den for langt? Oh god. Kom jeg vet, igjen her sånn, jeg vet ikke, for det er sånn som det her. Men hvor er de siste blokkene? Jeg husker ikke, Elias, Jeg er ikke ærlig, men jeg må bare prøve. Nei, den var en lenger opp. Hvordan var, jeg skjønte ikke. Fredrik, se at du tapper deg! Nei, det er han som tapper den, tror jeg. Jeg håper det. Jeg fikk 86%. Oh! Men jeg skjønner ikke hva jeg gjorde feil. Nei, det var jeg måtte flytte litt lenger opp. Det var en lenger opp, ja. Ja, så jeg begynte å lure på hva som har skjedd. Oh, nei! Jeg hater sånn her! Jeg hater det her! Ja, det her er så dårlig! Jeg liker ikke sånn her! Jeg hater det sånn! Det her er helt umulig, for det er de okay. Fanske... Hvordan skal jeg virkelig kunne klare det her? Du hold i smellet min! Alle ser, men du vet hvor dårlig jeg er å lage forskjellige... Så du ikke kappen min, eller? Vet du, hvor er halen? Hvor skal halen være? Jeg har ingen anelse på hvor skal halen være. Hva gjør jeg? Hva er det jeg skal? Den her blir garantert for svær. Jeg lover. Men det var et eller annet med at det skulle være sånne blokker her. Men det er tre blokker, hvordan i... 5, 4, hvordan skal jeg virkelig klare å bygge nok på den til meg? Nei, jeg har ikke sjans! Jeg går ut, jeg lover, altså, du har bedre til meg. Nei, men se på meg, jeg har alt for mange feile blokker. Ja, men se på meg! Nei, jeg har skjer på meg! Det går ikke! Nei! Nei! Fader, er det mulig? Nei! Det er så vanskelig, man! Jeg hater sånn her, altså. Det er så irriterende. Nei, så... Konklusjon igjen, akkurat som sist, så endte det opp med at jeg vant noe helt idiotisk, bare med at jeg ikke feilet. Prøv å passe det, bare prøv å huske på det sånn, det går vei, ass. Det er
det tar vi han. Ja. Åh, yes. The place! Ok, folkens, tusen takk for så videoen her. Ta gjerne, og så legger jeg en like. Ta oss gjerne, og så legger jeg en kommentar. Ta gjerne, og så abonner, og så snakkes vi. Det gjør vi, vet du. Fantastisk. Vi snakkes da. Yes, ha bra. Woo!